Jeg heter Liv Signe Navarsete, og jeg er Senterpartiet sin medlem i utenriks- og forsvarskomiteen. Det er et område som er viktig for Senterpartiet. I dagens sikkerhetspolitiske situasjon må vi, for å sikre deg og alle andre der de bor i dette flotte landet vårt, tryggleik, så må vi styrke forsvaret. Det har vært en stor sak, og er en stor sak, for Senterpartiet. Derfor vil vi spesielt fokusere på hær og heimevern, som regjeringen så skammelig har nedprioritert. Vi trenger bedre utstyr. Vi trenger at den stående 2. bataljon i nord fortsatt skal være stående, og ikke en tilkallingsbataljon, slik regjeringen vil. Hæren trenger helikopter, men de trenger først og fremst moderne stridsvogner. Det er også slik at vi har et heimevern som regjeringen har kuttet ned på. Heimevernet må økes til 50 000 mann, de må få topp utstyr, og de må få enda mer trening. Er du opptatt av hvem som skal styre energipolitikken i Norge? Det bør du være. For regjeringen og Arbeiderpartiet vil at mer av den politikken skal styres fra Brussel. Senterpartiet kjemper for at vi skal styre selv, og derfor vil vi ikke godta ACER og at vi skal ha et tilsynsbyrå i EU som skal styre over norsk energipolitikk. Gjennom EØS-avtalen sniker regjeringen mer og mer styring fra EU inn i det norske samfunnet. Dette er et viktig prinsipp, og jeg håper at du er sammen med deg og vil være med oss i å kjempe for at vi får avløst EØS-avtalen med handelsavtaler, at vi tar tilbake selvråderetten, som vi gradvis med dagens regjering mister til EU.